overflaten. De må gå for det, men de faller. Brain tar det igjen. Og Apex er Norges mestre. For en finale vi har fått se. Sinnssykt bra gutter. Dere ser hvor mye det betyr for dere gutter. Det kom for erfaring. Det stikker vi bøtta. Fin pass. Den fast på den. Åh, Heimen. Og setter den inn. Og mine damer og herrer, Arne-Trepp er deres mestre! Men det som gir skade, la sitt ord! Det som gir skade fra dommen nå! Og de er seriemestre! De vinner faktisk den siste finalen! Og de gjør det i stor kraftstid! Det er ingen annen lag! Det er ingen andre som fortjener det! De har klart!